Ja, jeg har så trøynøvn av Bræbjalvan ned til Årsens lagere, takk for noen. Til Ranva B. Andreasen ur KI, Malena Josefsen ur KI, og Heidi Sevdal ur Vutchinger. Og Årsens lagere, tja kvinnon, hvis jeg får det ur her. Det Heidi Sevdal ur Vutchinger. Og Heidi, hun så sjålver, hun i Berlin akkurat nu, så hon får nok ikke til møter her nå. Hva skal vi få anse om han at møter firerne? Årsens spelare, ja, her trutcher av veldig middelen, og det velstendig middelen fra Benjaminsen ur HP. Og Ahmed Keita ur B8 Trush. Og Hans Alea ur HP. Og Årsens spelare til måneden 2009 Frode Benjaminsen ur HP. Ja, så standa vi her vid Årsens spelare tja mannen fra Benjaminsen. Fra, hette ikke først for du vinner hendan høyren? Ja, jeg heter ære for å vinne han. Det nok så lenge siden, du har spalt av Tofton i 2002, Loksjår, kan det passe her og helt etter? Ja, det passer nok, det var 2002 alltid. Ja, og etter andre dagen i trekk, så kommer jeg til å mot en steipi. Det vår som det man må si. Ja, det ikke skjelig så det var kvendt det, men det det så ikke, så det stått litt. Hva det som gjør at du helt du selv, at du blir også spelare framom alle hina rekko som Øysene Røyna? Ja, jeg vil si at jeg alltid har rullet nekko spelare som har spalt veldig veldig år. Og sjølvande så jeg vil lage en øyne nekka sida, og så hadde jeg sånt haft for øyne gode venner som har gjort mine roller og øyne gåa i fellan i år. Det har aldrig gjort det at bli årsspelare. Men vi skal si at selv det er personlig Øysene godt å arge der. Jo, självande så långt man släpper undan skaven och så kan man prestera sin bättre och här är vi väl happy nu. Ja, och hur då pent plats till att stepa det riggar bara väl. Ja, jag håller att hemma för vinna också där och nu. Tack för en för att lucka från Benjaminsen. Och så spelare 2020